På samme måte som med derivasjon, så kan vi utføre integralrekning både gjennom inntastingsfeltet og i CAS-verktøyet i GeoGebra. Jeg starter med å skrive i inntastingsfeltet. F av x er lik Så tar vi det samme som vi hadde i forrige video, x i tredje minus 3x. Jeg trykker enter, og jeg får tegna grafen i grafikkfeltet. Hvis jeg vil ha integraler ut av den funksjonen så skriver jeg bare integral, og funksjonen heter F. Så jeg skriver F, og så trykker jeg enter. Her får vi ikke noen konstant med. Jeg klikker framfor G-en for å skjule grafen i grafikkfeltet. Hvis de vil ha det bestemte integralet, så kan jeg skrive integral Funksjonen heter F. Jeg starter her i minus 1, f.eks., og slutter i null og jeg får du at integralet er 1,25. Det samme kan jeg gjøre i CAS-verktøyet. Jeg lukker algebrafeltet, og så skriver jeg x i tredje minus 3 x. Jeg klikker på den trekanten der og velger integral. og Jeg får da det samme svaret som i stad, men her på brøkform og med en konstant C1. Hvis jeg vil ha et bestemt integral, så kan jeg skrive inn kommandoen integral. Funksjonen her er x i tredje minus 3x. Jeg kunne ha skrevet f av x der òg, fordi jeg hadde definert funksjonen tidligere. Men nå vil jeg å skrive inn hele funksjonsuttrykket. Så skulle vi la den gå ifra minus 1 til 0, og jeg får da fem fjerdedeler som svar. Fordelen med å bruke kas verktøyet er at vi får integraler på eksakt form, og det kan være en fordel hvis vi har mer kompliserte funksjoner. Dessuten så får vi vist konstanten C.